Hallo, alle sammen. I dag er det lørdag 17. juni, og i dag skal jeg løpe min Solmaraton. Så må jeg pusse skoene mine siden jeg skal på flyreise. Der må jeg kjøre først til flyplassen et par timer. Og så flyr jeg fra Gardermoen til Tromsø et par timer. Så skal jeg løpe der. Løpet starter 8:30. Og så er jeg framme da klokka Klokka 3:15. Og så skal jeg løpe 8:30 på kvelden. Og så må jeg være i mål før klokka 2 om natta. Og det blir dagens prosjekt. Så da skal du få bli med på reisen. Pause her. Først på vei til Gardermoen. Så må vi få oss litt sånn sunn mat da på morgenen. Så vi får noe frisk energi i løpet av dagen. Med smågodt i halv pris. Oi, oi, oi. Så ble det smågodt. Da er vi klare til å kjøre litt igjen. Ut på motorveien. Nå var vi kommet til flyplassen, så da var det rundt ring her, skal vi se om vi kommer inn. Der. Så er det opp trappa der. Rett fly da, skal vi se her nå. Der. Der er det ventet på fly da. Det blir litt venting også. Nå er det boarding, så nå nærmer vi oss. Skal vi se her nå. Nå må vi gå her på flyet. Hallo! Da har jeg kommet til Tromsø. Nå er jeg så heldig at sønnen min har fått billappen, så han, Patrick, kommer og henter meg. Så dette blir fest, dette blir fest. Nå skal vi se her. Oi, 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 da må jeg bare hoppe over noen hindringer her nå. Nei, nå kjører han, sier ikke meg. Oi, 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 da må jeg kjøre etter han. Oi, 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 jeg får løpe litt etter han. Der får jeg ekstra trening. Det er bra å få litt trening før man skal løpe en maraton. Ai, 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 ai. Ja, nei, jeg må ikke kjøre så langt. Jeg kan ikke ha så mye trening før jeg skal løpe. Så det var bra. Der var den, der var den, der var den. Så der skal vi se. Ai, ai, ai. Perfekto, perfekto, perfekto. Hei, Patrick! Hei, Patrick! Hei, Patrick! Det var koselig, det var koselig! Ja, det var hyggelig, det var hyggelig! Nå skal vi se her, nå skal vi se om jeg får... Der er det! Perfekto, perfekto! Ja, det var hyggelig, det var hyggelig! Hei, hei, hvor er det? Det var flott at du kunne hente meg, da! Ja! Ja, det var hyggelig, det var hyggelig! Der nå kjører vi mot sentrum. Eller vi skal til kjøpesenter først, da. Vi skal opp til kjøpesenter først. Hva er den heter for noe, Patrick, til kjøpesenteret? Jekta heter den, Jekta. Der må jeg ha litt mat. Så for da er det 4 timer man skal løpe, da må man spise 4 timer før. Det er viktig, det er viktig. Når er løpet start på? 8:30. 8:30. Da starter det. Man må være med å måle før klokka 2. Man må det? Ja. Ok. Skjønner. Og så er bensintanken tom, så da må pappas jobb fylle opp. Så det blir bra. Da må vi gjøre det først, så skal jeg fylle magen etterpå. Pizza-buffet, så du får spist litt 4 timer før. Der, også et par brus. Fant du et fint bord? Ja, du sitter ute, kanskje? Ja, hvis det er sol. Jeg sitter ute. Skal jeg lukke opp døra? Nei, det var sånn, jo. Her var det bra, da. Inntil solveggen her. Nå er inntil veggen her da. Hvis dere er her da. Da får inntil veggen. Og hvor ekstra varme fra bakgrunnen.
Så det blir bra. Ja, var det bra med pizza? Det var det. Ja, det var veldig godt. Så var det veldig varmt og godt i solsiden her da. Virkelig, altså. Vi valgte en bra plass. Vi valgte en bra plass. Nei, nå var det bra. Virkelig, altså. Det var bra. Nei. Så da har vi klart å løpe, og du har vært med i stand nå. Det har jeg. Det har jeg. Så det var veldig gøy. Det er bra at du er i stand så at jeg kan løpe. Ja, det passer bra. Det blir ditt. Ja, men da gleder vi oss. Går vi rundt, så er det ned i 4 etasjer bil. Så da går vi rundt og rundt og rundt og rundt, og der var vi fremme. Da var vi ferdig med shoppingen, så nå har jeg fått handlet litt og spist litt. Så nå er det til byen. Nå har jeg fått meg startnummeret, og så er det sånn at det alltid er bra å ha noe å glede seg til, så når jeg kommer tilbake. Da blir det moreller, og så Red Bull og en drikke, og så fruktskimpanse fra Tromsøs egen bruslager. Så det blir bra. Da er vi klare, så da gleder vi oss. Da gleder vi oss. Så da har vi isbjørn der, sånn dagens motivasjon. Masse folk, masse kø. Skal vi se, nå skal vi gå til startområdet. 5 minutter igjen. Vi ser her om det er mye å varme opp. Solet tar opp hele natta. Bare glede seg. Snø på fjelltoppen der nå. Maratonkonkurransen er også i gang. Vi skal ut på Strabasiøse. 42 kilometer og 195 meter. Nå jogger vi i Tromsøbrua. Stengt brua for å jogge. Det er jo bra. Så nå er vi inne i boligfeltet i Tromsøen. Her kommer den her. Dette går bra. Vi har løpt 12 kilometer. Det er løpere som kommer imot. Men det er hardt å snu. Så er det ingen som skal snu. Bare kilometer borte her. Det var fint her. Akkurat. Perfekt det er. Det kan ikke bli bedre på jord. Det er 10 om kvelden. Ja, hei, hei. Alle er hjemme, altså. Her er sykehus 6 kilometer igjen. Halvveis. Jeg tror da er den fortsatt oppe. Men jeg er over i Tromsøbrua, så er jeg tilbake. Da er det 21 kilometer. Da er det 21 til å gå. Jeg ligger an til å klare det på 4 timer, så jeg holder farten her. Jeg håper det. Klarer fullt før jeg gikk fort som jeg løpt nå. Se den fine sola. Det var perfekt. Hey, very good. Nå løper vi i sentrum i Tromsø. Da er jeg 18 kilometer igjen. Det går fortsatt etter regnetid. Klokka er snart 11. Så er sola midt imot. Det kan ikke bli bedre enn dette. Masse løper av mennesker. Nå er klokka kort om 11. Ser vi sola fortsatt.
Her er det 15 kilometer igjen. Her er det 34 kilometer. Og så har det stopp, så har jeg begynt å gå. Jeg skal prøve å løpe igjen snart. Jeg prøver å ta en Lion som hjelper. Åh, nå er 6.45 på 10 kilometer når jeg jobbet. Nå skal jeg prøve å gå og jogge litt, og gå og jogge litt. Oi, oi. Åh, det er litt fint da. Se på det her. Det er vakkert. Det er nesten bra å gå når jeg får sett det fine her. Så lærer jeg ydmykhet når alle løper forbi meg. Oi. Klokka 12, akkurat 12 på natta. Solen her er fortsatt. Klokka er akkurat midnatt nå. Åh, se på den. Akkurat 12 er klokka nå. Det er fint. Det er klokka 12:30. Akkurat. Veldig bra. Det er 4 kilometer igjen. Det er med måken jeg har lagt seg nå. Ja. Det er bare 1 kilometer igjen her. Da får jeg bare ta siste kreftene. Det var jammen bra jeg hadde hotell. Jeg hadde tenkt å sove i hengekøyet. Jeg hadde ikke orket det nå. Det var veldig bra. Jeg fant et hotell. Det tror jeg blir bra nå. Da har jeg en dusj, og så sov noen timer. En god frokost i morgen. Da blir det bra. Men først må jeg komme i mål. Klokka 1 om natta. Da ser jeg målet. Jeg har løpt i 4,5 timer. Oi, ja. Kan dere se her? Det er 200 meter igjen her. Dette skal gå. Siste 200. 150. Åh, 24.18. Det er ett om natta. Oi, oi, oi. Hva for mye publikum det er ett om natta, da. Det er imponerende. Så mange. Det er ett om natta. Det er moro. Der kommer jeg i mål. Åh, det var bra. Gratulerer så mye! Takk skal du ha, takk skal du ha. Takk, takk, takk. Fullført! 3, 2, 1. Der åpnet det. Kjører opp. Ah, det var bra, det var bra. Så var det på 3. Ah, det var bra. Det var en fin tur da. Nå kommer det til å sove godt. Så det blir bra. Alt mer positivt med å løpe. Jeg sover meg godt etterpå. Døren åpnes. Det er bra med alle dører som åpner seg. Ok, god natt alle sammen. Pust. Musikk og veien i kirken og byen. Reisen har vi pakket. Og så, eller hjemreisen skal først til kirka. Og skal jeg være med Patrik i dag, så skal jeg hjem.
kommer fram til dagens mål, det var, skal vi se, her heter det Trekantkiosken, det var dagens mål, Trekantkiosken. Nå vi på Nordkiosbåten og koser oss med slush og is på Softies Trekantkiosken. Så det var en koselig dag. Vi har sett mye fin natur. Nå skal vi inn og spise på Grom Burger. Her kan man få en god lunsj. Fant ikke. Ikke ved sandstranden og... Nå er jeg på Sørbotten. Da var det moro å finne fin badeplass. Da vinker vi farvel til Patrick! Takk for Tromsø, takk for denne gangen! Så var det tilbake til... ...til bilen igjen. Nå er vi på vei hjem. Alt gikk bra!